velkommen til ny episode av Fotballrådet. Fortsatt Norges minste, kanskje, podcast, men beste fotballpodcast. Kristoffer, velkommen til det. Takk for det. En helt jævlig uke for det, eller? Ja, den er langt nede der, ja, på lista. Ja. Du har jo sagt litt histo her. Det er jo ikke alle som abonnerer på Stavanger Aftenblad og ser og leser og hører der, men... Du har jo fått et brudd i ankeren, er det ikke sånn? Jo, det stemmer. Viking 2 mot Jerv på mandag. Da tok det 5 minutter, så smalde det. Da ble jeg liggende og måtte av og rett på sykehus, og kjapt og gærlig fikk konstatert et brudd i ankeren. Ja. Så ventet jeg på litt mer svar enda, må tilbake igjen neste uke, ta nye bilder for å finne ut om det blir operasjon eller ikke. Men det tar nok sin tid lel da. Et brudd skal nok gro og sånn, men man håper jo i hvert fall at det er et stabilt og fint, så det holder med at det gror og at man kommer tilbake igjen. Så fort som overhodet mulig i hvert fall, men det var forbanna jævlig. Ja, du har vel mer eller mindre allerede satt en strek over noe mer vikingspill utover det som eventuelt blir i år da? Ja, altså det var ikke fruen kjempehappy med at jeg servert inn i avisa, men det er jo sånn nei, da jeg svarer noe på de spørsmålene som kommer da. Du trenger jo kanskje ikke å være rakettforsker for å skjønne at... Det blir vanskelig å argumentere for en ny spillerkontrakt, men det som ikke kommer frem der, da, men som kan komme frem her, er jo at allerede før den skaden her, så har jo Bjørnø tatt initiativ til noen samtaler om hva fremtiden kan bringe, uavhengig av fotballspilling, og se på om det kan være muligheter for en annen rolle i og rundt klubben her. Så de mulighetene ligger der nå, og så... Skal jeg nå bli fitt og frisk til å spille igjen, og jeg har jo mye fotball i meg fortsatt, selv om mitt folk, ja, med mindre de kommer inn på trening, så er det vanskelig å se det mot ordentlig god motstand i hvert fall, så jeg har jo noen år til i meg å spille ennå, men sånn som jeg sa til fruen, at det ikke blir ny spillerkontrakt i Viking, betyr jo ikke at jeg skal forsvinne fra Stavanger, som blant annet hun også trives i. Ok. Hva kan du si noe mer om hva eventuelt det er Bjørnø har lufta da, eller er det? Nei, vi har ikke kommet så langt inn kaffekoppen den, ja, men jeg er jo faktisk ganske glad for at det sa han før jeg ble skadet, så det er jo ikke bare sånn medlidenhetssamtale, fordi at da nå må vi kanskje finne noe annet enn, så... Det var litt sånn at akkurat denne setningen om at neppe blir noen ny vikingkontrakt, det er jo litt sånn det sier seg selv når jeg er blitt eldre. Jeg prøver jo å kjempe med nebb og klør om å få mer spilletid, men det prioriteres andre og yngre krefter, og da er det jo naturlig at også for deres del, men også min egen del, at det ikke blir særlig aktuelt. For også min egen del, om det så skulle ha blitt et tilbud, så tror jeg nok at jeg har falt det på at hvis jeg skal spille fotball fortsatt fra neste år, så skal jeg til et lag der jeg er tilbake i den gode gamle rollen der jeg spiller hver gang og er enda viktigere ut på banen på søndager. Ok, men det er jo ikke satt en strek over årets sesong fullstendig da, i hvert fall. Nei, EM-pausen kommer jo fort, og det blir jo ikke noe spill før den tid, og så er det noe, det kommer noen avgjørende kamper på høsten her, det er jo klart å spille på høsten igjen, så ja, jeg drømmer jo fortsatt om en kamp eller to eller tre på fullsatt SR-bank, og gjerne pirke inn i avgjørende scoring, ja. Det er bra, i mellomtiden så får vi nå bare bruke tida her da. På internett. Ja, det er deilig. Nå er det så deilig at jeg har mer enn noe å gjøre, og at vi gjør det her, for det er en gave. Jeg gleder meg sånn til allerede dagens episode, og masse flere gode episoder i tiden som kommer. Det er bra. Vi skal få inn gjestene våre, tror jeg, for vi skal snakke om Lyn og Vålerenga, og da må vi ha med oss noen folk som er glad i dem klubberen. Så jeg tror bare vi gjør et lite senderskifte, og så ønsker vi Kim og Magnus velkommen. Velkommen skal dere være, mine herrer, Magnus Devold og Kim Midtly. Takk. Tusen takk for det.
Det jo en ære, Kim, først og fremst å ha deg med. Hva du aktuell om dagen? Nå vi aktuelle med Sidekick med Vegard Tryggeseid som kommer på VGTV på fredag. Ja, vel ja. Vil du selge inn det noe mer enn det? Ja, kan godt. Vegard Tryggeseid er Sidekick I sitt eget talkshow, fordi han har lyst til å lage alle innslagene og egentlig bare lage VB'er, som det heter på, på TV-språket. Så det en litt artig rig det, med Andreas Rand som programleder. Ja. Så det anbefales på det varmeste. Det skal vi få med oss. Veldig hyggelig at du med. Du med I kraft å ha følelser for Vålerenga. Ja, stemmer det. Det blir jo mindre og mindre med året, selvsagt, men... Ja. Hold ut enn så lenge. Bra TV I hvert fall. Og du, Magnus, hva du aktuell med om dagen? Jeg høyaktuell med podcasten Fotballquiz-mesterskapet, som en herlig quiz-turnering mellom fotballeksperter som konkurrerer I fotballquiz mot hverandre. Gjengsjøk Cup. Du har vært med, Vegard. Jeg har vært med, og det vel ikke bare en slags, det vel en på ekte cup? Ja, det en ekte cup, ja. Man ryker ut, det starter med 8-finaler, og så kjemper man seg mot finale. Ja. Gøy, det var også relativt gøy å være med, selv om jeg tappte jo. Du tappte jo, men et av de spørsmålene jeg har vondt av at jeg stilte deg, for det tenkte jeg på etterpå at det var for vanskelig. Ja. Det var hvilken klubb Eder, mannen som avgjorde ved EM-finalen 2016, spilte for. Ja. Swansea. Lille. Det riktig, han var I Lille akkurat under EM, så var han I Swansea før det. Ja, det var bare under EM også. Fy fader. Det ble enda mer bitter. Og så kalte jeg deg en romstaling også. Ja da, men det gjør den fleste. Så jeg hadde det vondt etterpå. Ja, bra. Apropos det, en Håkon Ruglebakk lurer på, eller jeg melder først at Magnus har laget en helt fantastisk podd. Hvem hadde vunnet av Vågbo og Løken, spør han, men da vel premisset her at deler av disse spørsmålene vi får, velger vi blant et tema vi gir til det. Ja, altså, vi, man får velge sitt eget spesialfelt. Ja. Så det kommer jo an på det selvfølgelig. Du valgte jo EM 2016 som ditt spesialfelt. Ja. Og da sa du vel også selv at du lå ganske brisen ned på stranda I Nis. Ja. Ganske mye av mesterskapet. Mm. Og ikke alt du fikk med deg av fotball. Korrekt. Jeg skulle ha valgt nytt, så hadde jeg valgt Vålerenga 2023. Ja, for det fulgte du med argusøyene. Absolutt. Absolutt. Ja, men jeg har tenkt mye på det når jeg har hørt på, jo hørt alle episoderne selv. Ikke hyggelig. Startet på sesong 2 enda, den driver og sparer opp litt, så at jeg kan høre... flere etter hverandre, spesielt når man reiser på bortetur, så det helt nydelig på fly og laste ned og ha dem klar, så det fantastisk. Og da sitter jeg jo og svarer for meg selv, men jeg har tenkt veldig mye på hva mitt sånn spesialfelt skulle ha vært. Ja. Og jeg var jo sånn fanatisk United, så jeg alle de der som har valgt United rundt 99 og sånn, der henger jeg ganske godt med, men jeg tror at jeg måtte havne på noen Rosenborg I den tida, for at jeg var sesongkortinneholder på Lerkendal og så alt og slukt alt. Så det hadde kanskje vært det mest interessante for min del. Altså, men det... Ja, den ikke dum, den. Det vel overraskende få som har valgt norske lag. Ja. Det vel nesten bare Brann, og så det en... Vi skal spille inn en episode I morgen, som jeg holder på å skrive på nå, om Strømsgodset 2013. Det kan gjette hvem det Håvard Lilleheie, tipper jeg da. Ja, det korrekt. Hva hadde du valgt, Kim? Vålinga 2005, kanskje. Ja. Okay. Der det jo en god del... altså, det henger på bohemen, så henger det et sånn skjerf med alle spillerne som var I Vålinga I 2005. Jeg tror liksom den dårligste spilleren som står der Alexander Mathisen. Så det ganske solid, ganske solid lag som var I Vålinga da. Nei, men bra. Vi kan bare nevne, apropos quiz da, vi fikk faktisk en gave å dele ut en uke her, Kristoffer, fra Karl-Erik Torp. Ja, stemmer. Ja, han har en konkurrerende quizbedrift gående, som heter for Fotballquiz 999 spørsmål for hele familien. Det en bok som han har gitt ut. Og det jo hyggelig at vi får dele ut den.
Veldig hyggelig, og så er det jo artig at folk tar seg tida til å skrive sånne bøker, for jeg har nemlig fått høre av en kollega og venn, Emil Gukild, som også har skrevet en sånn bok, at det ikke alltid er veldig lukrativt. Vi fikk da tipp hvor mye han mottok i royalties, for det er en sportsquiz-bok som han og Simon Nietzsche har laget. Og da kan dere få tipp. Fem siffra, i og med at det er så lite lukrativt. Fem siffra hver. Fem siffra hver? Ja. Ok, Magnus, har du et forslag? Jeg skal gjette da. 35 000. 35 000, ja. Jeg går inn på 900, tipper jeg. Kim er da nærmest, for det var 136 kroner, eller noe? Nei! altså, nå fikk jo, de fikk jo en sum for å gi ut boka, men ja. Så får du jo ut ifra solgte og så videre, så royaltiesen står på rundt 130-140 kroner. Ja. Jeg har pønsket litt på tanken på å gi ut en bok relatert til egen quizpodcast, men da kanskje man skulle bare droppe det da. Det spørs jo hvor mye du får up front, som det heter da. Det er sant, det er sant. Bare, altså, nå jeg har trekt ut en vinner av den boka allerede, for det har vi trekt ut blant dem som støtter oss på Patreon, eller Patreon, og den går til deg setter for Ada Steines. Så hun får den boka og kan sende adressa til oss som et ledd i vår promoteringskampanje for å få folk inn der. Ja, så det lønner seg. Der er hun i pluss allerede. Ja, ja, ja. Absolutt i pluss. La oss hoppe videre og snakke om noe alle fotballinteresserte er opptatt av, nemlig draktnummer. For i podcasten Enkel servering på VGTV tok Ole So tak i tematikken da følgende spørsmål ble lest opp. Voksne menn som spiller med drakt nummer 69, hva syns dere? Vi kan høre hva Ole So sa. Altså det er helt sinnssykt å tråkke ut på matten, altså eliteserien, TV-kamper med 69 på ryggen. Ja. Hva faen er det som har skjedd her? Ja. Bor han i kollektiv da? Var han russ i fjor liksom, og så gikk han med 69 på ryggen. Altså, men også Stabæk, når han sier at jeg skal ha 69 på ryggen, hvorfor det? De kaller meg knullkongen. Er det ingen voksne på jobb der? Så sier jeg bare sånn, du, selvfølgelig skal ikke du ha 69 på ryggen. Ja. Vi er, dette er eliteserien. Jeg har aldri spilt fotball på noe høyt nivå, men selv på den lille juniornivået som jeg var på, der var det jo en fuckings garderobekultur som sa, har du 69, er du faen helt ute å kjøre? Hva faen er så feiler deg? Hvem er kaptein i Stabæk? Kan noen snakke med han også? Ja. Han også har en jobb å gjøre her. Ja. Det her gjaldt jo da Kasper Høg, da han spilte for Stabæk i fjor, kalt for knullekongen. Kaptein var Simen Wangberg, han allerede beklaget seg på Twitter, så bare det nevnt. Men grunnen til at jeg tar opp det her nå er mest for å høre med dere som heier på hvert deres lag, om det er ting spillere i respektive klubber gjør som dere blir rett og slett flau over. Altså, hadde dere vært flau hvis Kasper Høg hadde spilt i Kim Vålerenga med drakt nummer 69 og omtalt seg selv som knullekongen? Ja, ja, ja. Det er det ikke noe tvil om. Jeg hørte jo det klippet der, det gikk jo sin gang på Twitter etter at Stabæk delte det. Så var jeg en sånn lunsjautomat på VG i dag, og så skulle jeg bestille med, kjøpe meg ut noen lunsj, og da kostet sånn kyllingsalat 69 kroner, og selv det synes jeg ble for mye. Jeg vil ikke ha en sånn 69-kvittering inne i Vips, så da ble det en yoghurt. Ja. Så draktnummeret, det er ganske langt unna. Hva tenker du, Magnus? Nei, jeg hadde... han lever jo fortsatt, men jeg gikk mye på lynkamper før med en kompis som hadde en lyndrakt med 69 bakpå, som jeg synes var ganske flaut, bare det. Og av sånne spillere som gjør flaue ting, så er nok lynmessig min flauste opplevelse da, det her var vel i rundt 2005 det år, tror jeg, Thomas Okolowski og Lars Christian Eriksen, altså fotballfruemann, stilte opp i en sånn nesten naken fotoshoot,
for et lynmagasin. Olja inn med sånn der katolsk kors, så å si naken, med bare en sånn liten toga eller som håndkle rundt akkurat. Det er mulig å google. Det er noe av det flaueste jeg har blitt over spillere på eget lag. Ja. Og da må man vel ikke stå inne for det her på noe vis, eller føler du at hvis du havner i en diskusjon med andre fra konkurrerende klubber, så må du på en måte, som lynsupporter? Nei, da legger jeg meg. Altså, hvis Kim hadde brukt det her argumentet i en diskusjon vi hadde om hvem som er kulest av Lyn og Vålerenga, så hadde jeg lagt meg flat med en gang. Du da, Kristoffer, som er en garderobe, er det ingen, finnes det ingen intern justis? Jo da, så absolutt. Jeg tar ungguttene på det der stadig vekk, og vi har diskusjoner om hårbånd og farge de må ha på strømpene og diverse, men det er jo til enkelte umulig å nå inn da. Og så er jo hovedproblemet at en del av de eldre guttene ikke står sammen med meg. Altså for at noen av de eldre har jo sine, kaller det nykker og ting selv, sånn at de er mer å vekte opp da, til unge guttene. For eksempel det her med å spille med hvite sokker nederst er jo en greie. At du klipper sokkene så må de være hvit nederst. Og selv om det skal dømmes på at du har forskjellige farger, og vi har kjøpt inn blåe sokker, hvis du absolutt skal klippe sokkene, så at du har blå og blå. Så har vi brukt mange tusen kroner på de ordentlige blåe sokker, men de nekter jo lær å bruke hvit. Og da får jo ungguttene full støtte fra Zlatko, for eksempel, og Lars-Jørgen Salvesen. Selvfølgelig så må det være hvitt nederst. Det er sånne dumme argument for at hvis du har annet enn hvite sokker, så føler du deg tung, du blir treg. Altså her, du blir treg av svarte sko, for eksempel. Det er, du blir treg av svarte sko, så det er nesten bare å gi opp. Men jeg er litt, altså Simen Vangberg er jo en kompis av meg, og det er karakterbrist av han å ikke stå imot det 69-opplegget for et sted. Altså der, det hadde ikke gått. Men jeg er litt enig i det. Når du ser fotballspillere som er midt imellom sponsor på fotballsko og sånn, så er det ofte de spiller i helt svarte sko uten noe merke på. Da tenker jeg sånn, han ser tung ut i dag. Så det er jeg litt enig i faktisk, at svarte fotballsko, da blir du litt treig. Ja. Tung og dårlig touch. Ja. Martin sendte jo et spørsmål til oss i dag, for han visste at vi skulle snakke om det her, og han lurte på da, i forlengelse av Kasper Høg sitt 69-nummer, at det er opplagt fjottet, men hva synes dere om fjottete nummer på draktene, typ August Mikkelsen har 94 i Glimt? Hvordan burde numrene være? Jeg er veldig konservativ på sånne ting. Jeg kan synes det er veldig irriterende. Skulle gjerne hatt, kan godt ha faste nummer, men sånn, så 1-11 som mulig. Sånn som i England med Trent Alexander-Arnold, at han skal fortsatt ha nummer 66, selv om nummer både 2 og 3 blir ledig og sånn. Det synes jeg er å bli sur. Kim? Ja, nei, jeg altså synes det skal liksom være, jeg synes det skal liksom si noe om plassen din i troppen da, utifra hvilket nummer du har liksom, så det beste skal ha 1-11, og så skal du liksom balle litt på seg, sånn som når Trent kom inn med 66, så ga jo det mening, men han skal jo ikke ha det nå lenger. Jeg husker, nå begynner jeg å bli en gammel mann, men jeg tror Jerry Monson hadde 99 på Moss back in the day, det husker jeg synes var provoserende. Fryktelig kjipt inn er det når du kommer til preseason, og så har de kjøpt inn et par nye, og du blir fratatt nummer 8 og gitt nummer 24, liksom, for at her er det sånn vi ser for oss sesongen kjent å bli. Den er litt seg, altså. Men ja, den er seg. Det burde ikke vært lov å ha et høyere draktnummer enn antall spillere i troppen. Så hvis du er 26 i troppen, så er nummer 26 det høyeste som kan deles ut da. Det hadde vært en veldig fin regel. Så ingen skal ha over 30, for eksempel. Med mindre du er Chelsea og ikke har lånt ut spillere ennå. La Liga har vel en sånn regel, tror jeg, i Spania.
Lurer jeg Ja, på det om kan det hende. er en til, om det er 25 eller 30 eller noe sånt. Ja. Hva nummer har du, Kristoffer? 16. Og hvis du skulle valgt fritt? 16. Det er Lyn mot Vålerenga på Ullevål stadion, utsolgt, antagelig den kampen, enkeltkampen i Norge som kommer til å ha flest tilskuere i år. Tobias Hollund spør, kan vi få en liten forklaring på hvor stort dette derbyet er? Jeg selv er for ung til å forstå hvor stor rivaliseringen mellom klubbene er. Er dette større enn Viking Brann, Lillestrøm, Vålerenga, Brann, Rosenborg? Kim, du dro jo litt historiske Jerry Monson-historie her. Hvis du skal prøve å sette her en historisk kontekst, eller i hvert fall en kontekst for det som Vålerenga-supporter? Ja, altså, det er liksom 15 år siden forrige seriekamp mellom laget, så det begynner jo liksom hukommelsen begynner å bli dårlig, men altså... Det som var så irriterende for Vålinga sin del, for det første så er det jo to hovedstadslag da, som møtes, det er jo på en måte, det er vel veldig få land i verden hvor det ikke smeller ganske greit. Og så var det jo dette derbystøpøkelse da, som var helt grusomt for oss Vålinga-supportere, ikke sant? Det er jo, Lyn mobiliserte jo noe så voldsomt så fort det var, de kunne jo ha 1500 på kamp mot Bryne, og så kommer Vålinga, så plutselig er det 20 000. Og det spilte liksom ingen rolle om det var Dyl McAllister og Pratto på topp, eller om var det du, for det gikk bare ikke an å slå Lyn i fotball. Og det skjedde liksom gang på gang på gang på gang. Og da var litt innom der Stas og de lagene som Vålinga har hatt opp igjennom. Lyn også har jo hatt gode lag for all del. Men altså at det ikke skulle være mulig å slå Lyn i en eneste kamp, var jo bare helt, ja, helt utrolig. Og så balla hadde jo bare på seg, så det ble jo dette derbyspøkelset, som gjorde at det fikk jo... Ja, det ble, fikk jo veldig stor medieomtale også, da, at det lot seg bare ikke gjøre. Men man så vel litt i fjor i cupkampen på Bislett, hvor mye supporterne legger i det her? Ja, der kan jo kanskje Magnus svare mer på enn meg, da, for, liksom for vår del, så Vålinga har jo alltid hatt bra trøkk på kampene, og klanen var jo på Vestbredden nesten uansett hvem vi spilte mot, men så var det den der mobiliseringen til Lyn, altså fort det var Vålinga, liksom, så var det alle mann til pumpene, og det er jo det som skjer nå. Nå har jo ikke jeg veldig oversikt over hva Lyn har holdt på nedover i divisjonssystemet ellers, men altså cupkampen på Bislett har jo hatt en enorm ramme, men det er jo på en måte, nå er vi jo likestilt da. Det er jo noe annet med Lyn når de er i andre divisjon og møter Vålinga i Eliteserien, at det på en måte trekker folk, gir jo veldig mening. Men jeg vet ikke hvor mange var, det er litt vanskelig å, altså nå spilte de på Nadderud, men da vet jeg ikke hvor mange som var på første hjemmekampen til Lyn. Nei, jeg er ikke helt sikker på, jeg var i utlandet da, så jeg fikk ikke vært der, men jeg var jo på playoff-kampen på Nadderud, og da var det jo det var ganske fullt på den hovedtribunen. Og jeg tipper det var kanskje en 4000 der eller noe sånt. Som er jo, det har jo vært liksom nå, det har jo vært liksom en stamme som har blitt igjen nedover i divisjonene av fans, og så har det kommet inn litt sånn, som er jo veldig gøy, en litt sånn yngre gjeng, liksom starten av 20-åra gjeng, som lager litt trøkk og sånn, i hvert fall til å være i nedover i andre og tredje divisjon og sånn. Når man kommer opp i første divisjon, så er det jo ikke på en måte så imponerende lenger. Men det har jo liksom vært en liten stamme av folk da. Så jeg tror jo, og så tror jeg det er mange av de gamle fra 2000-tallet og sånn som har blitt vekket opp igjen og har lyst til å gå og se på det her. Så for oss er det jo, vi har, altså Vålerenga har jo Lillestrøm og litt sånn andre derbyer og rivaliteter rundt seg. Mens vi har jo egentlig bare det byderbyet som en sånn ordentlig rivaloppgjør, hatoppgjør. Så for oss er det jo veldig stort, og det er, ja, i cupkampene har vi jo liksom også tenkt, selv om det var jevnt i fjor, så at vi er, har vi liksom tenkt at vi er ganske sjanseløse uansett. Nå er vi jo i samme divisjon, og Vålinga er jo veldig store favoritter nå, men det blir veldig spennende det her. Ja, det er jo en kamp mellom topp og bunn. Lyn på 7. plass med 4 poeng, og Vålinga på 9. plass med 4 poeng. Så det er jo liksom, det er jo to motpoler som møtes på tabellen her. Men
Det at det er utsolgt, Kristoffer, det er vel 25 000 omtrent det tar på Ullevål. Tror du det er liksom en engangs event-greie som drar opp det her, eller er det også et uttrykk for at helst ikke den kampen her er noe folk har tørstet etter? Jeg håper og tror det siste at det ikke er en engangsgreie, og at det, altså, nå håper jeg sikkert ikke Vålerenga på at det her blir så ofte i årene som kommer, da. Men at personlig så håper jeg at begge klubbene kan vokse bare større og sterkere, og at det gjerne kan være et eliteserieoppgjør igjen i fremtiden, for det trenger vi jo. Og jeg synes jo jeg ser utvikling i resten av norsk fotball når det kommer til tilskuerantall og stemning, atmosfære og så videre. Så det er jo ikke noe grunn til at Vålerenga Lyn ikke skal minimum opp på gode gamle høyder som da norsk fotball kanskje koka på sitt beste da. Og da Vålerenga for eksempel spilt fast på Ullevål og kunne fylle Ullevål jevnt og trutt. Så jeg tror ikke at det er en engangsgreie, og håper at det kan være et oppgjør som vi får se mer av i årene fremover. Så håper jeg jo personlig at det skulle ha vært to klubber i Eliteserien, og så er jeg litt spent på den videre utviklingen. Vålerenga kommer til å rykke opp, det er jeg ganske sikker på. Jeg er spent på den videre utviklingen til Lyn. Hvordan klarer jeg å ta det neste steget og bli enda bedre? For at de har jo, når du har gått på en smell økonomisk og endt opp der de endte opp, da, så må det jo være med et snev av angst. Du prøver å ta liksom de neste stegene for å ta igjen de beste med tanke på det som har skjedd tidligere. Da. Jeg håper de har lært av historien. Så håper jeg også at folk i og rundt Oslo ser verdien av et godt lynlag og bidrar til det også. Du har også vært innom det, Magnus, at det er liksom en del gamle lynsupporter som kanskje har blitt vekket til livet igjen. Dere har jo vært helt nederst, og så kravlet dere opp igjen. Hva har liksom hatt disse årene her at å si for din interesse? Har du liksom blitt mer glad i lyn på et eller annet vis? Eller? Ja, på en litt annen måte. Det var jo en veldig mobilisering rett etter vi gikk Konk og flyttet ned i 6. divisjon. Da var det jo, spilte vi på Frognerstadion for 2-3 tusen, som var jo veldig koselig og vant 10-0 hver gang og sånn. Og så gikk det jo litt oppover, og så kom det jo noen ordentlige smeller for en 5-6 år siden, hvor vi var opp på med andre divisjon, rykket ned igjen, klarte ikke å komme oss opp igjen, og det, da var jeg jo mindre på kamp en periode, fordi det så liksom ikke ut som det skulle noe vei. Og så har det jo liksom de siste par årene, etter man har begynt med den 50+1-modellen, og man føler man er liksom enda mer en del av det selv, og sånn at det går bra sportslig, og det er litt sånn, det er mer positiv buss rundt klubben nå, som er veldig gøy. Og så håper jeg jo sånn, også for tilskuernes del, jeg husker også i 2002 da vi, ja, da var det jo Vålerenga hadde rykket ned da og kom opp igjen, og det var det første byderby siden 80-tallet, og det var vel en 22 000 eller sånn på det. Og så høstderby etterpå gikk det vel ned til en 14 000 eller noe sånt. Så håpe at man kan holde på interessen, og håpe at vi klarer å holde oss i Obos-ligaen i hvert fall til neste år. Og så tror jeg det er ganske trangt nåløy å komme seg videre opp. Det får man jo se på hvor lang tid det tar, men i hvert fall at vi kan stabilisere oss i Obos hadde vært veldig gøy. Hvordan vil lørdagen bli for din del, tror du? Hvor mye kommer du til å kjenne på det? Nei, jeg er jo soleklar underdogs. Det er liksom gøy at vi bare er her igjen, og det er gøy at vi får den kampen her. Jeg hadde liksom aldri trodd at da vi begynte å nærme oss å rykke opp eller lå i teten i andre divisjonen i fjor, at det skulle være noe fare for å møte Vålerenga, tenkte jeg liksom ikke over. Så det er jo på en måte bare en kjempebonus, og så har jeg forventninger til at Vålerenga skal styre kampen nå. Så vi håper en spøkelse slår til. Men nå begynner det å bli noen år siden Lyna har slått Vålerenga også, da. Så nå
er det kanskje andre veien? Er det bare vonde, negative tanker som melder seg, Kim? Alt å tape, utsolgt, Ullevål, dårlige minner, litt dårlig seriestart. Ja, det var jo litt det jeg sa, altså følelsen for ordningen blir liksom, de blir ikke noe mindre, men man blir jo litt sånn nummen. For nå var det liksom, nå skulle Obo starte, og så er det liksom, ok, men nå gleder vi oss til å komme på kamp, greit, det ble to hjemmeseire i hele fjordesesongen da vi dro opp din tillit i, så går ikke det mot Sogndal, og så går det ikke mot Stabæk, og så spiller man ikke spesielt bra egentlig totalt sett mot Raufoss heller, så det er bare sånn, åja, men da ble det ikke en sånn sesong hvor man gleder seg til å se sånn festfotball. For av en eller annen grunn så har man liksom greid å lage, samme som i fjor, en spillergruppe som, hvor alle er ekstremt glad i å skyte rett på keeper, og da går det ikke da. Så jeg tror jo sånn, jeg tror Vålerenga kommer til å styre mot Lyn og skape en sjanse, men jeg stoler ikke på at det blir mål. Nei. Og så er det jo stort sett alltid imot går jo inn, da. Så jeg er veldig fornøyd med en uavgjort. Ja. Hvordan er Obos-livet så langt? Du var jo på Raufoss. Var det gøy? Like, altså. Det var kjempegøy. Det var, altså... Det er jo noe veldig fint når man liksom ser det rundskrivet til Raufoss som bare sånn, nå kommer Vålerenga, hele Norges Vålerenga kommer på besøk, og Norges beste supportergruppering, og ditt... gir fra seg puben sin for at vi skal kunne sitte der, og så, man blir jo tatt veldig vare på, de synes jo det er stas å få Vålinga opp til Raufoss, utsolgt bortefelt og en god ramme for kampen, så borteturen i Obos er egentlig, nå har jeg bare riktig nok vært på en foreløpig da, men det virker som et altså, jeg har egentlig ikke noe imot det om Vålinga blir i Obos litt, savner ingen av de andre lagene. Samtidig som det er ingen i Vålinga som kan opp og ned på et kronestykke, så hvis vi rykker opp nå, så er det liksom 50 minus i budsjett før Sankthans neste år, så det er bare, vi må ikke liksom tro at nå er alt i orden, for da kommer klubben til å gå konk. Så kanskje fem år i Obos, sånn at vi er klare, kanskje vi går opp likt med Lyn. Du spilte derby, skal vi kalle det for det, Kristoffer, nå på søndag, eller hva? Ja, spilte og spilte. Du var med på stadion. Ja, men jeg spilte i 2018 et lignende oppgjør. Jeg tror kanskje det var det oppgjøret som før kampen i helga nå var det best besøkte i norsk fotball. Rosenborg mot Ranheim på Lerkendal. Var vel 5. mai i 2018. Og det er litt sånn styrkeforholdet relativt likt da, i utgangspunktet. Vi møtte jo et vaklende Rosenborg. Ja, de var ikke dobbelt det året, men de var ikke så gode i den perioden der da. Så vi var faktisk best på Lerkendal, spilte 1-1. Husker veldig godt at vi startet vel med at 2000 av 22.000, eller hva det er for noe, holdt med Ranheim, mens når Trønder-publikummet var misfornøyd med Rosenborg og charmert av Ranheim de siste 20 minutterne, så hadde vi vel en 7-8-9.000 som holdt med Ranheim siste del av kampen. Så der er jo ikke noe rivaleri da. Mer sånn vennskapelig greie, og så ble vi litt sånn plagsom nabo, tror jeg, for enkelte Rosenborg-supportere som var lei av at folk snakket varmt om oss og drit om dem, men... Det er noe eget med sånne kamper, også, så det var et derby i helga også, men det er jo det du sjekker tidlig når terminlista kommer om når er den kampen, og det gjelder jo ikke bare supportere, det gjelder jo spillere, og mange spillere som er helt ærlige på at det spiller ikke så mye rolle om jeg er klar til den midtukekampen der, eller den søndagskampen der, men akkurat den skal jeg spille, den må jeg spille, så det trigger noe ekstra rundt sånne kamper, og det du bygger opp hele uka rundt det, du får jo ikke fred fra media å snakke om det, lagkompisene er ekstra gira hele uka, de som kanskje kan spille seg inn på laget, fyre til litt ekstra, alt er annerledes rundt en sånn kamp, og så husker jeg det var jo deilig følelse for oss da, gått på Lerkendal, som vi visste vi var god, men vi var jo gigantiske underdogs, og det er litt den feelingen Lyn har nå, tror jeg til helga, at de vant 3-0 i Ålesund, de vet de er gode, de har et godt organisert lag, de har en ringre på sidelinja som kan jo legge opp en kampplan. De må ikke underholde noen som helst. Så jeg er litt spent på hvor mye trøbbel Lyn kan skape for Vålerenga, så jeg har en liten feeling på at de kan vinne i helga. Hvordan ville det vært, eller hvor lenge ville et tap mot Lyn sitte i, Kim?
Nei, jeg vet ikke. Altså, det kommer litt an på... Det hadde jo vært litt dårlig om liksom, hvis Vålinga skal rykke opp, da, så må den liksom komme i gang på et eller annet tidspunkt. Så tror jeg kanskje at å tape den kampen her er jo... Altså, litt mer utover min egen navel, så er vel det litt sånn problem for klubben nå, tror jeg. Hvis de nå skal tape den kampen mot Lyn, så tror jeg det liksom... Da begynner det å bli litt oppoverbakke på starten av sesongen, da. Så, men det er sånn... Da Lillestrøm rykket opp også, så startet det jo litt dårlig, og så, men så Tromsø bare stakk av gårde, og så fikk de en ganske safe andreplass allikevel, men det virker jo som det kanskje er litt jevnere i år, da. Så det virker ikke som det er et lag som slår alle, så det er liksom ikke, det har jo ikke satt seg oppenbart, men nei, jeg tror det kan bli litt tungt, da. Det er veldig, altså det er et lag som skaper mye sjanser, men som ikke får noe uttelling, og da begynner jo det liksom selvtilliten å spinne litt på det, så hvis du taper mot Lyn da foran 25.000, og det er jo et lag som har litt rykte på seg for å ikke være best når det gjelder, og når du snakker om en opprykksesong potensielt, altså hver eneste kamp blir fryktelig viktig nå. Så det tror jeg kan bli litt, litt guffen, altså. Så det er nok viktig med... Men samtidig, da, Lyn kommer til å ligge lavt, Vålinga er ikke noe god mot lag som ligger lavt, ligger og blir kontra på, liksom, så det ligger jo... Altså, kampplanen til Lyn ligger jo bare helt åpen for alle å se, og det er vi ikke spesielt gode på å takle. Vi har fått et spørsmål fra en som er anonym, Magnus. Han lurer på hvordan føles det å være den største Lyn-kjendisen? Før var det jo Finn Bjelke som var go-to-guy. Ja, det er jo ikke voldsomt med konkurranse her. Nei, det er jo flott. Flott følelse det. Ja. Får du brukt det til noe? Nei, det er vel mest sånne ting som dette. Ja. Nei, hva jeg får brukt det til, da? Det er ikke mye, altså. Det er vel stort sett fotballpodcaster. Du får ikke noe Lyn-merch? Nei, jeg møtte en gjeng, for jeg skulle opp på... Mandag skal jeg opp på en jobb i Alta, så møtte jeg en gjeng fra Bastionen på loungen i Gardermoen, helt tilfeldig. Da fikk jeg en svær bunke med Lynklistermerker i neven. Så de har jeg i hvert fall. Ja. Men det er jo veldig sånn, det er jo en liten nok gjeng til at man merker jo, hvis jeg treffer lynfolk rundt i byen, så er det veldig mange som kommer bort og vi snakker om lyn, så det er jo liksom... Ja, man snakker om at det har blitt flere fans og sånt, men det er jo fortsatt en, liksom en liten nok miljø til at man blir satt pris på. Så det er en hyggelig gjeng. Det er vel ikke overraskende at Bastion er på loungen når de skal på bortekamp. Her flyes det vel SAS pluss. Ikke noe. Ja. Samme person lurer på hva spiller som har vært i Lyn du har digget mest. Hva er på en måte din all-time Lyn-favoritt? Der er det jo mange. Det er selvfølgelig som vokste opp på 90, slutten av 90-2000-tallet, så er jo Steven Lyster er jo veldig høyt oppe. Var jo en sånn type som, særlig i sånne kamper som det her, var liksom ordentlig med å fyre opp rundt det, og hoppa og hang seg i tverrleggeren, og gira opp folk og reiva seg drakta og gikk i knallak inn i alle dueller og sånn, så han er jo en stor favoritt. Jo Tessem selvfølgelig stor i den perioden der. Og så var det jo altså på andre siden der, to stykker som det er noe av det, altså de største svike, personlige svikene jeg har hatt i mitt liv, Per Egil Swift og særlig Jan-Erik Sørensen. Oi. Som gikk fra Lyn til Vålerenga direkte i 2003 og 2005. Det trodde jeg ikke var mulig. Liksom. Du tog det rent personlig? Ja, det gjorde jeg. Og det var, Lyn var på høyde med Vålerenga sportslig. Altså Vålerenga vant jo et seriemesterskap, men da var jo Lyn 2 poeng bak. Og vi... Ja, mitt hat mot Vålerenga da jeg var sånn 16 år, det var intenst.
Og da se Jan Derik, som jo har vært, liksom, var jo i Lyn på 90-tallet som ung gutt, før han dro ut til Rosenborg og Dortmund og sånn, og kommer tilbake igjen og har en veldig god sesong, og så plutselig så stikker han bare og kysser VIP-logoen. Det han reduserte for Vålerenga. Vi vant den, han vant jo heldigvis 2-1 da. Men han reduserte på slutten her og kyssa VIF-logoen på Ullevål. Det var tungt. Men så du har vært så på en måte lynsupporter at du har vært fysisk forbanna liksom, eller sint, eller altså kjent på et sånn indre sinne, eller svik, eller? Ja, ja, det var litt det, og så ja, vi var jo på en måte en slags på en måte lillebror størrelsesmessig også, som vel sikkert gjør at man blir enda mer sammensveisa mot en på en måte større fiende, som har i hvert fall ja, flere fans og litt mer sportslig suksess. Så det var intense greier der på 2000-tallet. Ja, vi ønsker jo å premiere det beste spørsmålet hver uke, så i samarbeid med GB Sport så deler vi ut et par med sportssokker hver uke. De har en verdi på 400-500 kroner, tror jeg. Så det spørsmålet her ble ukens vinner, så da blir anonyme Petter den som får den premien. Gratulerer med det. Tim lurer på hva som var grunnen til at Magnus satt midt blant Brann-supportere under cupfinalen. Ja, jeg fikk en billett. Det gjorde jeg. Det var veldig rart. Jeg satt så voldsomt midt i òg. Så det ble veldig rart da Brann skårte, og jeg på en måte var den eneste som var satt igjen. Skal vi se, Benjamin, spørsmål til Kim. Hvor god var egentlig Tom Lund? Nei, dette har vi jo snakket om før, men 100 ganger jeg vet ikke. Bare denne samtalen føles jo som er umulig å sette punktum ved. Men det er jo veldig vanskelig for meg å si, men jeg synes jo liksom argumentasjonen er spesiell, da. Det er som jeg har sagt at Andy Carroll også, det er veldig mye snakk om at han skulle erstatte Ajax-legenden Cruyff. Cruyff, ja. Ja, så takket han jo nei til det. Han var liksom smart nok til det, mens Carroll, Andy Carroll, var jo så dum at han takket ja til å erstatte Torres. Så det var sånn, hvis han hadde vært litt lur, så hadde han jo bare sagt nei, jeg kommer ikke til Liverpool, så hadde folk sagt at han var like god som Fernando Torres. Så han gjorde det veldig lurt å bli, men altså, det har vel balla litt på seg da, for det er ikke noe tvil om at Lillestrøm hadde jo ikke vært den klubben de er i dag uten Tom Lund, og så har på en måte bare historien gått litt løpsk. Men jeg ser jo sånn Svea og sånn, når de setter opp tidenes norske fotballspiller, så har de jo Tom Lund på topp, så det er jo... For oss som ikke er fra Romerike, det høres litt rart ut. Et siste spørsmål før vi nærmer oss avslutning, som også kommer fra vår faste lytter Martin Sleipnes. Hva tenker dere om folk som synes, her går til Magnus og Kim, som synes Ronaldo er bedre enn Messi? Det er vanskelig å vite hvor kødden man skal svare på det. Apropos punktum og, ja. Ja. Det er som å si at Tom Lund var bedre enn Jørgen Juve. Fullstendig hårreisende, man tror. Ja. Men det er livsfarlig å kødde med Ronaldo-folket spesielt da. Ronaldo-folket er helt... Hvis jeg kjeder meg, så trykker jeg noen ganger på dem på Twitter og ser på hva de skriver, og særlig i den perioden hvor han hadde sagt i det intervjuet at han aldri kom til å spille i Saudi-Arabia, for det var langt under hans nivå, og så går han en uke etterpå til Saudi-Arabia og så ser på hva de skrev uka før, og når han bestemmer seg, så støtter de han 100% også når han bestemmer seg for å gjøre det. Så det er en fin gjeng. Hvis Lyn går konk igjen, så skal jeg bli en sånn Ronaldo-gutt. Skal jeg bare snakke om Ronaldo.
Ja, du er jo liksom, jeg synes du er jo ikke noe estetiker da, hvis du foretrekker Ronaldo over Messi. Det må jo være lov å si. Det må lov å si. Du liker ikke The Beautiful Game. Ja, du har sagt mye, Kim, at Ronaldo er en maskin, og Messi er en trollmann. Er det godt sagt? Ja, det er veldig godt sagt. Vi må ha med spalta di og Kristoffer før vi avslutter her. Det er jo den ukentlige løkens løksuppe. Ja, det må vi. Aldri glem. Uka her da, så har jeg jo da dedikert den til våre gjester, og en av våre gjester har jo en av våres favorittpodcaster, det har vært innom, fotballquizmesterskapet. Og da må jeg jo teste hvor god er han selv i fotballquiz, og vår gjest Kim selvsagt da. Og siden vi har både en Vålerenga supporter og en Lyn-supporter her, så må vi jo skru tida 15 år tilbake for å se hva guttene husker fra da sist de to lagene her møttes. Og forrige kamp var vel, hva var stillingen, Kim? 4-1 til Vålerenga, tror jeg. 4-1 til Vålerenga. Og svaret fra Magnus er? Bare, jeg var enig i det, forrige ligakampen. Ja, oppformingsspørsmål. Ja. Ja. Nei, men det stemmer det. Da var jo spøkelse done and dusted, finito. Men det var jo et konkursramma, prega Lyn, så det er jo nesten så det ikke teller. Men tidligere det året så var det en legendarisk kamp. Stillingen da, Kim? Det var 4-4. 4-4, det... ja. Så tror jeg, Lyn utlignet helt på slutten, for det går ikke an å slå Lyn i fotball. Ja, det var veldig trist at det ikke finnes på YouTube eller noe sted. Ja. Det er en av de beste kampene jeg har sett live. En av de beste kampene du har sett live. Kan du gi meg målskårer for Lyn? Gustavino skårte i hvert fall. Mulig, han skårte to også. Obi Fule kan ha skårt. Og siste blir det jo mer gjetting da. Skal vi gjette på Jo Inge Berge da? Ja, nesten. Dette er jo bare oppvarmingsspørsmål, sant? Mens Obi Fule er utlignet. Og så var det Prato gange to. Prato, ja. Og Gustavino. Jeg har faktisk spilt for Strinde mot Lyn 2 med både Prato og Diego Gustavino fra start. Mats Dam, også midtstopper. 6-1-seier til hjemmelaget Strinde. Prato og Gustavino har sprunget mer på en fotballbane enn de gjorde akkurat på Myra den dagen. Men Prato har vel spilt Bocca River Plate inntil ganske nylig? Jo da, spilte jo på landslaget med Messi i en periode. Sinnssykt. Det er sykeste. Ja, det er helt vilt. Det skulle man ikke trodde da man så han på Ullevål i 2009. Nei, det sier alle kompisene til meg som var på Myra, altså Strindheim kunstgress den gangen, og så Prato for Lyn 2. Det er det sykeste karriereutviklingen som går an. Så inn og google dem som kan. Men, sånn som med din podcast da, så vi har satt det til uavgjort, og da er det straffesparkkonkurranse, ikke det du kaller det, Magnus? Oi, jo. Og da er det sånn at Anna hver tur til å svare, Kim og Magnus, og jeg skal ha spillere som startet i den legendariske 4-4-kampen. Og hvis du da bommer, eller svarer det samme som er svart, da, hvis dere kommer så langt ut i, så er du ut. Jeg holder jo, Magnus har jo en fotballquiz-podcast, så han holder jeg som favoritt, derfor får Kim start, og du kan velge om du svarer en fra Vålerenga eller en fra Lyn, og om du fyller ut noe mer rundt den spilleren eller ikke. Jeg husker jo ikke hvem som startet, men jeg er rimelig sikker på at Fella skårte, så han startet. Ja. Fella skårte. Nei, det skal vi gå på en bom allerede? Altså? Nei. For, han må få en sjanse til. Han må få en sjanse til, ja, for Fella var innbitter. Han kom inn etter 70, så du får en sjanse til. Ja, da må vi prøve safe med Morten Berre da.
Morten Berre var på topp. Det er helt korrekt. Magnus? Ja, jeg har jo allerede nevnt et par spillere her. Vi kan jo starte med Gustavino da. Det stemmer. Kim? Han startet. Kjetil Werder. Jeg finner ingen Werder i lagoppstillingen, altså. Fader! Ok, men da, vi må nesten bare gi Magnus en sjanse til å avgjøre på straffekonken her, da, før han skal gi oss. Du kan få gi oss hele elveren, da, Magnus. Hvor, lang, hvor nært kommer du? Lyns ja, første elver i 4-4-kampen. Det var jo en elver som forandret seg mye i løpet av sesongen der. Mistet jo spillere i ett enda kjør. Jeg vil kanskje tippe Johan Dahlin i mål, da. Det stemmer. Også bak Magne Simonsen. Det er helt riktig. Kim-André Madsen. Madsen startet ikke, men han Nei. Var inn på laget når det kom til høsten og konkursen var begynt å nærme seg. Ja. Indridi Sigurdsson, var han der fortsatt da? Sigurdsson fra start. Og Mats, nei, kanskje litt tidlig for Mats da, han der. Det er litt tidlig, ja. Ja. Stefanutto var vel solgt? Nei, det her var i nei. Mai i ja. 2009, så Stefanutto på venstre bekk. Ja. Og så en skikkelig bauta på stopperplass satt med Sigurdsson. Ja, for Berntsen var vel ikke med lenger. Jo. Tommy, han var det, ja. Berntsen. Ja. Berntsen, Tommy Berntsen. Så midtbanen Obi Fugle da, i Hugba kanskje, stemmer i Hugba? Ja, stemmer. Obi Fugle og i Hugba sentralt. Og Endre Fotland Knudsen. Nei. Nei. Nesten samme navn. Erling Knudsen. Erling Knudsen. Ja. Og så, ja, det jeg nevnte jo Prato i stad, men det er mulig han kom inn, altså, men nei, det startet Prato. Prato startet, og så hadde du Gustavinho, så mangler du siste. Ja. Og det er, det var jo før sommeren, så da var vel, står jeg mellom Jo Inge Berge og Davy Angan. Og det er ingen av dem. Det er Knutsson, eller? Mm? Er det Knutsson? Knutsson spiller på kant. Ja, nevn Knutsson. Ja. Dylan, var, han hadde gått, jeg er ganske sikker på. Kim Holmen? Kim Holmen, det er korrekt. Ja. Mann med verdens lengste kast. Oi, oi, oi. Ja, og verdens raskeste og mest ineffektive spiss. Først og fremst turner, er han ikke det? Jo, jo, han var jo fantastisk på feire. Han var så rask at han var jo alene med keeper 10 ganger hver kamp. Men han var bedre til å løpe enn til å avslutte. Så det ble ikke så alt for mange mål. Dere skal få spå helt til slutt her. Konkret resultattips. Jeg tror Vålinga taper 2-1. 2-1, ja. Jeg sier det samme. Ja. Ok. Jeg håper det. Ja. Veldig bra. Lyn Vålinga, det er 18-0 på Ullevål. På TV2, en TV2-kanal. Og så er det Viking Fredrikstad. 17-0 på Fredrikstad. Nei, på i Stavanger. Søndag. Ja. Det blir jo, det er jo to, Norges to mest kyniske lag som møtes da, tydeligvis, så det får se om det blir liggetid eller om det blir spilt noe fotball. Vi gleder oss i hvert fall spesielt til lørdagen. Veldig hyggelig at du var med, Magnus. Lykke til med quizpodden din. Den går jo så det suser, den ser på poddoppen, så dette her er bare å holde fast på. Dette har du en karriere fremover. Håper det. Takk. Og lykke til med premiere til helga fredag, Kim. Vi gleder takk. Oss å se. Ja, det kan bli ordentlig, det. Ja, bra. Takk for at du var med, Kristoffer. Vi høres for deg om en uke. Det gjør vi.